Fish and lice. Veldig godt. Det var godt. Det burde jeg prøve. Ok, Vidar. Da det duket for den første lengre turen fra kohort. Ja, fra Camp Wolverine. Yes. Og da skal vi sørover. Vi skal mot Nora og Kaja og den type ting. Og hva er det som bekymrer der nede, Vidar? Nei, ingenting. Ingenting. Bare svartfluer og mygg og grizzly og kanskje ulv og en eller annen kåt moskusokse som på vandring. Ja. Ikke noe å bekymre seg for. Hvor kroken min? Vinden tok kroken min. Blåste hatten til tur huggu, og kroken min, som var i hatten, ligger her en eller annen plass. Så da må jeg se da, om jeg kan se den. Jeg kan ikke flyge så langt. Sats på at jeg finner den. Det var en god krok også, det. Det var en Sjølveste middagskroken i går. Sjølveste gjeddekroken. Så jeg blir her til jeg finner den. Ja, nå det slik da, at vi på vei inn i området hvor moskusen krysser, og dette jo da i paringstida. Så det litt viktig at vi ikke kommer uforvarende på den, og skremmer den på noe vis, eller kommer i dens bane. Så det viktig for oss å så tidlig som mulig ha mulighet til da å se moskusen, sånn at vi ikke går på en aldri så liten smell. Så jeg får bare fortsette å speide, bruke litt tid på det. Sånn trase. Så baden seg. Vi kan Se her. Se her. Her brenner altså så bare faen, altså. Det der. Men det naturens gang da, som vi snakker om. Ja. Trærne krever det. Konglene, de skal poppe i flammene, ellers så det jo da de sprer seg. Ja, det blir jo faktisk ikke mer enn maks 70 til 100 år gamle, og de helt avhengige av ekstrem varme, altså wildfires, for å sprette frøene sine helt i toppen av krona på treet. 90 år gammel skog her gammel skog i dette området. I det området nedover der. Det den gammel, og det det de kaller usunn skog. Det helt naturlig at det skal brenne. Ja. Her ser vi en av de ytterste grenser for treeline. Derfra og sørover det skog. Det vi ser der nede til høyre, det et vann vi bare kaller Nora. Der. Nå de oversletta til høyre der nede. Den var svær, ass. Mor da på den ene siden av Snådrift, mens kalven faktisk på andre siden. Hørte mor raute i stad. Fordi dette liker hun ikke helt. Åpenbart prøver hun nå å krysse. Hun har ikke lyst til. Der legger elgen på svøm. Åpenbart ikke lyst til at ungen skal være alene. De går rett av mot Ylva. Litt spesielt jo dette, fordi dette har tidligere vært omtrent midt i reviret til den ulven.
en hel ulveflokk. Og da plutselig at to elg roter seg inn her. Jeg er ikke biolog, men jeg aner at dette kan være risikabelt hvis det er ulv her. Vi har jo sett ulvespor. At det er ulv i teig, det vet vi. Men en svær ulveflokk, da lever de farlig. Det er jo litt rart å tenke seg at du så midt i et ulveterritorium. Dette er ulverevir, så det holder. Vi så jo helt tydelige, ganske ferske spor da vi gikk over ei myr mye nærmere campen da her. Ja, vi så jo en ulvetrekk, mer eller mindre. Ja. Hvor det åpenbart har vært for å inspisere oss og se at, ja, hvem er dette? Vi er jo ute etter mat, og that's it. Du hørte vel noen lyder i natt, du? Jeg hørte noen lyder i natt. Ja. Det er helt umulig å si om det var ulv eller ekorn, liksom. Men det klunket litt i metall, og det liksom ruslet litt rundt. Men ulven er stille. Den bjellebånden tar den ikke. Ingenting sånt. Der var det en som måtte på et lite ærend. Det er godt han la i en kamera. Jeg vet ikke at jeg filmer. Må man, så må man. Hallois! Jeg har en sangsnutt til deg. Jeg har en sangsnutt til deg. Jeg har en liten sang til deg. En sang til meg, ja? Ja. Kristian ved sin rull over arktisk vidda dro. Ja. Fin lyddemper. Ja, den dansrullen et sted, da. Der er det, vet du. Og der må vi zoome ut, så får vi hele der. Se her, vet du. Jeg har rullet opp, jeg skjønner, for vi må jo bruke gjenbruk. Ja. Gjenbruk av dasspapir. Sånn, fordi at Vidar skal bruke andre siden i morgen. Sånn, da er det velkommen til skauen, Treeline. Vi er fremme, og allerede her så kan vi se på eskeren at det er mye dyrespor. Vi vet jo ikke hva slags dyr det er akkurat nå, men her vil det ikke forundre meg om vi fort vekk ser grizzlyen. Han ikke helt er komfortabel med å møte helt ennå. Nei, jeg vil heller ha ulvesmørbrød enn grizzlybiff. Ja. Ja. Ulvespor håper jeg at vi ser, eller håper jeg at vi hører ulven i kveld. Ja. At vi kommer til å se moskusspor, vi har nettopp sett ulla og litt forskjellig. Og at vi ser reinsdyrspor, elg, you name it. Ja. Du sier det veldig kort at det blir jo mye frodigere her med en gang. Og da er jo sjansen for at det er mer liv enn da vi holder til. Ja, helt klart. Øker jo betraktelig. Ja. Jeg tror Helges ånd hviler over den plassen. Han vil bare ha fred der. Rett og slett, så det eneste som passer på der er en litt olm moskus som lar oss i fred, men som er klart sagt ifra at dette eier jeg. Ja. Yes, nei, men da stryker vi ned i skauen, vet du. Dette blir bra. Må vi sjekke spor først. Vi må sjekke spor, ja. Ja, det blir morsomt å se. Ja. Fy flate, se på dette her da. Som ligger bare opp i dagen. Dette her må jo bare være en spydspiss. Denne fant vi da akkurat i Treeline her nå, ved
Nora? Dette for å si det sånn, dette det største funnet jeg noen gang har gjort, for å si det sånn. Helt rått. Bortsett fra kona da, selvfølgelig. Ja, det naturligvis. Det helt sykt. Helt rått. Fantastisk, Vidar. Ja, dette så kult. Fy fader, det her Ta helt kjøren i rått. topplokket på sekken min, siden det lett tilgjengelig, og så går vi videre. Det skal vi gjøre. Ok, Fy rått flate. altså. Faen heller. Helt konge. Joho! Jo! In the lock it goes. Vi befinner oss nå i et relativt hårete morenelandskap. Og det da hit vi skal. Ja. Her var det noen noen sandhauger å forsere, og Fin trening da. så det da å være på vakt nå, da, for vi i Bjørnland. Her har vi sett det vi mistenker kan være grizzlyspor opp til flere ganger nå. Og vi går jo nå bare og glor etter flere pilspisser og indianerspisser og hodeskaller, og snart venter vi å finne et indianertempel her ute. Det kanskje det. Uoppdaget, sådan. Det må vi passe oss litt for vi må også prøve å oppdage ting. Vi har funnet frem hit, altså. Det ikke helt... Sånn det å ha med seg kjentguide. Ja, ikke Da sant? går det greit. Kjent mann, det må Ja, det- aldri undervurderes. Og der, Vidar! Ja. Der haugen! Der kaia. Dit skal vi. Det toppen der borte. Ja. Oppå der skal vi legge oss til og være våkne hele natt og Jeg legger meg ytterst på skråningen der, ja. gjør det. Ja. Ok, vi kjører. Hæ? Et Sand Everest, ja. Ja. Faen, begynner jeg å bli dyktig sliten. Motbakketrening. Det jo motbakketrening som holder. Det det. Nå vi snart framme, da. Se her, da. Åh, faen, endelig. Endelig. Der har vi vannet som som vi har kalt kaia. Og det ligger ganske dypt. Jeg skal love deg at det der det varmt på overflaten, og så det istopper under halvmeteren under overflaten. Og der ser vi toppen vår, hvor vi skal legge oss til og kikke utover dalen. Lytte, se, oppdage. Yes, da har vi gått ganske mange timer og nå endelig på vei mot der vi skal etablere en aldri så liten overnatting eller en camp. Vi har med oss tarp og sovepose, jervenduk og litt tørrmat. Og så skal vi virkelig se om vi kan kose oss utpå der i kveld og i natt. Fordi noe av målsetningen jo forhåpentligvis å få høre litt lyder. Kanskje til og med også få se noe. Men sikkerheten, den tenker jo jeg litt på, da, for å si det mildt. Men for et landskap, det helt vilt. Du skjønner liksom hvordan istida har herja her sånn. Fy flate. Ta meg en liten sving om. Nei, det blir deilig å komme fram, altså. Det gjør det. Ikke kom og fortell meg at ikke dette vakkert. Hæ? Det nydelig. Helt... Hva tenker du nå? Nå det bare 50 meter igjen til vår ulvepost. Nei, det blir godt å komme fram og så bare nyte utsikten og på en måte nyte både utsikten og slite før utsikten. Det nå da godt å sette seg ned, og det liksom bonusen å komme frem, tenker Vet du jeg gleder meg mest til? Ja, Hva da? pulverkaffe. Nei, Å nei. ta meg på beina. Ja. Det veldig varmt.
håper det isvannet der nede skal få lov å være i fred inntil videre. Inntil videre, ja. Vi får heller leve med hverandre litt til. Se på, Det blir digg. her er det noen rare greier. Her har vært noen. Her har det vært en camp. Ja. Her har det vært en camp. Se på stammen der oppe, her flekka helt av nedre delen her. Her er noen tydeligvis vel. Ja, det er ikke mer enn 4 år siden faktisk. Ikke sant? Det var tørkestativet vårt, det gitt. Ja, det henger der ennå. Ja. Kult. Mens noen ligger i villmarken i koier og i store telt og den typen ting, så har Vidar og jeg på vår cowboyferd over vidda her valgt å gjøre hva da, Vidar? Hæ? Hallo? Hallo, hallo? Hallo, hei. Hva er dette? Dette er en tarp. Ja, Dette er bostedet. dette er bostedet, ja. Her så jeg inni den der, en jervenduk med en fantastisk høykvalitets Donald-duk teppepose inni. Men funker det, Vidar? Er det varmt nok med... Det er varmt nok, sommer og vinter. Hva er det som skjer her nå, Vidar? Nå er det montering av lykt, sånn at det går an å lyse litt på natta hvis det er nødvendig. Lykt på hagla, altså. Og det er da ikke hvilken som helst lykt, det er nemlig en lykt å ha på hagla. Så den er ikke for å drive og lyse av det moro med, men hvis det er nødvendig å lyse opp for oss å sikte mot et eller annet. Skal ikke si hva, men antageligvis så har det pels. Det kan jo også være at ulven kommer til å streife i området og har lyst bare å lyse opp for oss å se den. Her er det noen som har montert lykt også. Ja, det blir bra. Virker og greier. Ja, det er bra vi sjekket at det virket før vi dro ut. Det er viktig. KTS. Ja. Utstyret er KTS, og vi kjører da Benelli, Supernova, pumpehagler. Det er jo av mange betraktet som det beste. Ferdig snakka. Du får disse våpnene her i både kort og lang versjon. Vi har lang versjon. Ja, dette er bare en Nova da. Men det holder det. Ja. Og mens du får det så kort versjon, som blant annet Delta, altså politiet, spesialstyrker og så videre bruker. Det er veldig bra våpen. Det kan vi stole på. Ja. Det er bare opp til skytteren. Det er det være med. Det er være med. Ikke sant. Tarp satt opp på som hus. Det er faktisk den beste måten, synes jeg, å sette opp tarp på, fordi ikke fordi den gir best plass, for det gjør den definitivt ikke, men fordi at denne måten å sette opp tarp på tåler storm. Den tåler kraftig regnskyll, og den tåler at det blåser veldig mye. Den tarpen her var med i Canada-ekspedisjonen 2010 og 2013, og nå i 2017. Og i 2013 så ble den utsatt for virkelig forrykende uvær. Alt under var tørt. Så folkens, dette er konstruksjonen på en tarp som tåler alt. Vidar sitter som Heimdall, vokter og lytter etter ulven i villmarka.
Jeg har hørt den i det fjerne. Men nå er det tyst. Kan hende ulven har fått ferten av oss. På vei hit for å sjekke ut hvem og hva som er her.